Jeg lurer kanskje hvorfor sitter du så nær med kamera. Hvorfor ikke? Jeg spurte dere på Snapchaten min, og hvis dere ikke har meg, så kan dere bare legge meg til. Dere kan også følge meg på Periscope, så jeg kan ha litt flere Periscopes. Ja, nei, ja. Ok, men tilbake til saken. Jeg spurte dere på Snapchat om dere hadde noen trender. Og dere sendte mange forslag, så jeg tenkte å svare på dem. Så jeg kommer til å bli sånn der at jeg kritiserer de jeg ikke er med på, og de jeg er med på kommer jeg til å forsvare meg selv for at jeg gjør. Og hvis dere ser det, så kan vi egentlig bare fortsette. New York Caps, er det det der? Altså, caps er kult, det. På noen, ikke på meg. NY Caps. Hvis jeg er sånn der blå, jeg har egentlig ikke så mye peilene. Hvis man kler caps, så er det kult. Jeg liker det. Det er fint å ha på seg når man har dårlig hårdag. Jeg synes det er litt kjedelig hvis alle skal ha samme capsen, da. Så gjerne kjøp deg litt annet. Kjøp VG-sporten caps. Insta Brows. Der vil vi snakke om de der tjukke, rette, fine, perfekte bryna. Jeg mener, ja. Alle skal kunne godta seg selv sånn som de er. Og alt det der bla bla bla. Altså, vær den du er og vær sånn. Men samtidig ikke gå med sånn, sorry. Hva skal jeg si da? Prøv å unngå sædbryn. Nei, sædbryn? Nei, det kan ikke hette sædbryn. Sædcelle. Rumpetrollbryn kaller vi det da. Close enough. Sånn supertynne bryn, fordi det er ikke fint. Alle har sånne perioder, det er lov å utforske litt. Men ikke gå sånn hele tiden. Du kan få lov til det også, sorry. Tacofredag. Tacofredag, det elsker jeg, så det kan vi ikke si noe stygt om. Jeg mener tacofredag er bra, fordi taco er digg. Jeg blir ikke lei det, men mamma blir lei det, så hvis hun hadde sittet ved siden av meg, så hadde hun sagt sånn. Denne trenden har ikke jeg fått med meg, hvis det er at man baker, altså det er bra det. Sånne skikkelig løse bukser. Hvis du da mener sånne komfortable, deilige med mønster og sånn, så skal jeg lov bare ikke alle bruke lik der heller, for det er kjedelig. Jakka på en måte henger rundt skulderen i stedet for at den er på. Sånn SOS-alarm, hvis jeg kan få kalle det det. Personlig, så bruker ikke jeg det. Hvis jeg bruker det, så er det bare på tull. Altså, jeg skjønner at hvis du tar deg genseren nå, det er litt varmt. Hvis det er derfor du bruker det, eller greit. Hvis du bare bruker det for å ha det der, kommer du på kritikk, ass. VIP-extensions. Det er så klart fint på noen, hvis de ikke har for unaturlig. Hvis man skal være sminkfri, så synes jeg det ikke ser noe fint ut å ha liksom lange vipper over øynbryna. Så de dagene jeg er sminkfri, så vil jeg se sminkfri ut, og ikke se som jeg har på meg et eller annet. Så for meg så har det blitt en sånn, men for noen det synes jeg er veldig fint på mange når de sminker seg, og så har de sånne lange vipper, det synes jeg er fint. Sånn Kim K-fletter, altså to innefletter. Det synes jeg faktisk er veldig fint, fordi det bruker jeg også selv. Men jeg visste ikke at det var en Kim K-trend på grunn av slalomhjelm, fordi at håret ikke skulle bli så frizzy, så tok jeg to sånne innefletter nedover her. Og så etterpå så har jeg sett at det egentlig er ganske fint, og så har jeg begynt å bruke det. Så det er ikke noe på grunn av. Bare ha jakka halvparten på. Det ser sånn her ut, og det visste ikke jeg at det var noen som gjorde det hele tatt. Jeg tenkte det kanskje var sånn nederst, men nei, det er øverst. Ha! Dabbing! Ser dere den her? Den trenden kom jeg aldri med på. Jeg skjønner ikke hva. Når skjedde det? Når begynte det? Hva? Hvis du bare ser folk gå på gata, så plutselig så kommer de og bare. Men bare gjør det helt tilfeldig. Jeg synes det er kjempeteit. Running Man Challenge. Det har jeg ikke peiling på her. Og hvis det tror jeg er en eller annen jente fra skauen som ikke har følt med på trender, så er det akkurat det jeg er. Tydeligvis så er det noe som har lignende Harlem Shake. Jeg synes sånne viral dance ting er veldig kult. Hvis det er en kul dansegreie, så er jeg med på det. Contouring av legger, mage, pupper, ører, hender, hele kroppen. Først du hørte om det, så tenkte jeg sånn der, hva f***er så j***teit. Jeg har veldig lyst til å prøve det. Fordi det virker litt kult å få vise frem de forskjellige muskler og ledda sånn på kroppen. Det får få en sånn middels rest i lan. Ok, nå høres det kanskje dum ut, men det er så det som man har i leppa. Det er i hvert fall et stort nei fra meg. Drit om du har små lepper, altså. Du skal ikke jo operere deg for å bli penere. Hallo. Uttrykk Netflix and chill. Ok, det her var litt morsomt fordi jeg har hørt om det uttrykket. Og da trodde jeg det bare var sånn der, ja, jeg skal se på litt Netflix og slappe av. Og så brukte jeg det noen ganger da. And little did I know. Det var ikke det det var. Bestemor, jeg kan ikke være her lenger nå, fordi jeg skal Netflix and chill. Mamma, blir du med Netflix and chill? Alle mine venner, Netflix and chill, eller? Vet du hva det egentlig betyr, Karoline? Nei, det visste jeg ikke. Sånne gensere som er sånn. Jeg synes det er fint på mange. Personlig så vil jeg ikke ha sånne tett sittende med sånne her langt nedover her. Så det blir et problem for meg når jeg går på Bitbox, så ser jeg bare det henger masse sånne overalt, og ikke noe annet. No makeup-looken. Jeg liker den. Jeg går for den hverdagsstykka. Jeg elsker no makeup-looken, fordi da ser man naturlig ut, og jeg synes det er veldig fint. Men så klart, jeg elsker også å bruke mye sminke. Men, ain't nobody got time for that. Choker. Jeg har prøvd choker en gang, men nei. Det er det styggeste jeg har sett på meg. Det er mange som klarer det, mange som er veldig fin, som får det til å passe inn i stilen sin, og ikke ser ut som det jeg gjør, fordi når jeg har det på, så ser det ut som jeg har 300 000 haker her, og det er liksom bare en strek som kutter av
halsen og huet mitt til resten av kroppen. Instagram fin og flik, den kan sikkert mange kjenne seg igjen i. Derfor er det vanskelig for meg å poste bilder på Instagram. I siste så har jeg klart å gi litt sånn, bare poste det jeg har lyst til. Det var stort hardt, veldig stort stressmoment. Det var de trendene jeg hadde for dere til nå. Jeg håper det litt videoen. Takk for alle som sendte inn forslag. Gjerne, ja det har jeg sagt nok nå. Gjerne gi videoen en tommel opp, og noen trender dere synes er rare, eller noen trender dere liker. Gjerne kritisere meg for det jeg har sagt. Snakkes vi i neste video.